F16 faktisk bursdagen min med Karis. Det er ganske hyggelig. Tenerifes! Tenerifes! Jeg var der, som vanlig, i februar, fordi det er da Carlings har 20 min sin. Hei, vil du det? Hei, barnemishandling! Adda. Jeg bodde i en villa med pool. Vi skulle egentlig lande sånn 1,5 timer før flyet dro, så hadde vi bare 10 minutter på oss. Det er mange gates, så jeg måtte spurte. Jeg var sliten. Og vi måtte gjøre det for å rekke bursdag hen. Du skal ha deg! Hei! Hei! Ida! Er du ikke mann? Jeg er sånn, det er mann. Hei, det er djevelens piss, mann. Hva er djevelens piss? Det er gitt. Wow! Hva heter brandet egentlig? Det er Limited Heat. Hvem spurte deg, Bru? Bru, du vil ha svar, du fikk svar. Ja, Limited Heat, de fikk lov til å ha pop-up shop her. De reseller drip, som ungdommen kaller det. Jeg har Mathias her, fra Skien. Yes, sir. Kommer seg inn til storbyen. Hva er det vi gjør her? Vi skal tjene litt cash da, se litt feil klær og litt. Han dropper på Facebook med 25 kroner. Jo, det er ikke noe for free promo her, bro. Kaktus Jack med en kaktus. Hvor mye er det for denne? Den så det. 10 lander ikke også. Så hva legger disse Travis her på da? De her er, det spørs litt size, men de er sånn 6K-ish. De er etter. Nei, folk har vært der siden klokka 6 på morgenen. Vent da. Det som er faktisk veldig kult er at man faktisk kan samle the youth. Det er bedre at de flipper det her enn flipper drugs, jeg mener. Tjener faktisk mer penger også, jo. Ikke at jeg vet det. Gjør noen unntak. Det beste paret. Nå, da kan jeg ikke. Det er jævlig fett, ass. Helt ikke, ass. Ridvan, gå og redigere bildet, mann. Folk venter. Faen, kjapp deg, mann. Folk venter. Ja, de får vente, mann. Kjære til Musti, kjære til Nord Kollektiv, kjære til Ali Wall og hele teamet, og kjære til Mike og Agri for den beste channel på YouTube hittil. Glem David Dobrik og hans 4 minutter-videoen hans, mann. Og hva med Ola Halvorsen? Glem han, mann. Kanskje en bedre wannabe. Mike har ikke en sjans, ass. Hva skal du gjøre? Kaste kamera på meg, eller når jeg kommer to tett og bare BAPA! Bad influence. Sorry, this is the biggest talent in order right now. Come on. What's your name? What's your name? Musti. Stine, kan du passe deg litt? Jeg skal bare ta et bild. This is the biggest talent right now in order. Okay, so no more hard. Alright, are you guys ready? Dropped an album for him. When? The 15th. About a month. Hard. How are you finding it? It's been good. I've gotten a lot of good, great response. Everything's nice. People are nice. There's been a lot of people I don't know who's been coming up, but it's you made a short film. That's not a yeah. I always made a short. Hey, Riddi. What think you about making a food vlog also? Bro, come on. That's so edgy. Okay, Riddi. Okay. Work like a slave, eat like a pig. Okay,
of love. Nå er jeg så flink. Hæ? Kan du kanskje ikke bry deg? Du har, det der er din zone. Det er green decorative shit. Du venter i vasken. Jeg har oppvasken også. Her er du ute. Oh, look! Hallo? Oh, shit! Oh, shit! Fy faen, Las Vegas-årene har taken sitt hold på meg. Burrito! Slå henne alt du kan. Jeg er ikke så... Slå alt du kan. Nei, det var dårlig. Slå alt du kan. Oi, men det var ikke klar. Ja, du må stå. Skrik alt du kan. Skrik samtidig. Da slår du hardt. Det var dårlig. Hva er dette for noe? Det var jo ordentlig slag. Der. Kom igjen da! Jeg klarer ikke. Nei, ja, skikkelig han tåler det. Han er ganske bra. Men kan jeg slå? Det er bra da. En til, en til. Gi deg! Det er bedre lenger unna. Hvis det er her. Men... Jeg slipper den opp igjen, da. Let's go! This was for you, Mambo! Hvor er du? Hei folkens, alle som jeg vil bare si at Norges fetteste YouTuber. Ajar, Michael, de har vært der til start. Hei, hva var fornøyene mitt igjen? Unge Mørten, da. Unge Mørtos. Unge Mørts! Jeg kan be dem. Mørtre. Nei, jeg tror da. Nei, du kan ikke si det. Sa jeg det? Ja, du sa det. Og så er det som at jeg har fått parese. Hallo! Han kalte meg så på Mongeloids. Ja, det er innsats, altså. Kan du gå lavere? Altså, jeg, det her er dyrt. Er det nyhetssak? Ja, jeg er rett hjemme og skriver. Du ble ikke med forrige gang, da, men... Nei, vet du hva? Jeg er så gjerne for deg nå. Er du det? Jeg så gjennom hele bloggen. Ok, da prøver jeg å få det. Nei, jeg blir jo flau. Markus? Kan du presentere henne på vloggen, please? Ja. Så dette er Janne. Jan-cake. Jan-cake. Hallo alle sammen. Nå er jeg her med Janne Kake. Jan-cake. Fineste versjonen i 2030. Sorry, Gisle. I love you too. Hun fikk lov til å ta bilde med kaka. Det fikk ikke jeg, så litt sur over det. Ja, faen, det var jeg altså jævlig fint på. Og det er så gøy at hun også kunne komme i dag. Jeg vipser deg altså. Ja, ja. Ali, ja, på Ali. Kevin.
Her om dagen var jeg i Stadion Studio. Det var super dope. Jeg catchet Emilio og Stig i studio, så jeg tenkte jeg må sjekke innom. Og de har lagd en ny låt, Kjeppespa. Jeg prøvde å hoppe på den, men haters gonna hate me. Hvorfor rekka du ikke, man? Det er one hit wonder! Jeg har begynt å svette allerede, man. Ja, ja, ja! Den var fin, da! Ikke le, da! Åh, CPU! Emilio er tilbake, man! No, sir, baby! Hey. The boys are back! The boys are back! Man, you know what I'm saying? It's coming out soon, baby. You know we got this in the bag, motherfucker. Yes, I'm ready. It's so good.